Sug meg! Diabetes! Menssjuk! Rasshøl! Sug meg! Diabetes! Min første mensen! Min første mensen! Fikk jeg da jeg var 32! Det er jo dritseint! Det er jo dritseint! Masse utflod og masse blod! Ja, det var på bursdagen min, min 32-årsdag. Jeg sitter en fin familiedag, sitter med mandelterte og pappa sitter og tar en snaps, og mamma skjeller ut pappa fordi han tar en snaps. Og jeg sitter her, så plutselig kjenner jeg et helvete sånt under livet. Og jeg tenker, faen i helvete. Så jeg løper på dass, og det jeg driver av meg buksa, så kaplasj, så renner jo alt underlivshaus kjønnsrøret. Alt helvete som du kan tenke deg. Under sopp og fitteskap. Når jeg spraylakker i dassen under i, jeg spraylakker i hele jævla dummerødt. Grigolin tar en bolle! Jeg fikk mensen på første gang da jeg trodde to. Jeg trodde ikke sånn at det kunne skje, men... Uansett, nå kommer det uregelmessig som faen! Diabetes! Ja, diabetes! Diabetes fuckings 2! Jeg fikk det... Jeg fylte 30, og siden har jeg ikke merket noe! Nei, men fy faen, diabetes 2, det er sånn forpult galaktasisykdom. Du merker ingenting, du syns ikke det helt tatt. Nei, men folk med diabetes 1, de kan sette sprøyter, og de kan være kule. Fy faen, jeg har lyst til å sette sprøyter, jeg ser på. Nei, men fy faen, jeg ser ut som Svenno på dødsleie. Jeg har prøvd å passe på hva jeg spiser, og det funker. Nei, men fy faen, jeg er diagnosert fra topp til tå, diabetes 2, for life. Hemoroider, hemoroider. Hemoroider i min kjeft. Det smaker balle. Det smaker dritkjipt. Og det ser ut som jeg har kreft. Hemoroider liksom. Så jævlig kjipt. Sånne bløende væskene. Sånne der byller i rasserne. Det var det jeg trodde. Men nei da. Det virkeligste er at hvis du liksom begynte å slikke rasser, så kunne du ende opp med dritten i kjeften også. Og det er jævlig kjipt det. Og ikke bare det, så smaker det helt pikk. Det smaker dritvondt. Jeg har faen ikke klinet med en dame siden jeg var 20 år, jeg. Siden jeg var 20, nå er jeg liksom 60. 60 år. Jeg har ikke klinet med en dame, til og med ikke bikkja mi vil slikke meg i trynet. Fordi det lukter så jævlig. Det lukter så helt helvete. Så var jeg hos legen. Legen sa bare, ja, finn en rekordbok, du. Så jeg spyttet av verkene hemoroidevæske rett i trynet på det støgge doktorhelvete. Så nå har han hemoroider i øya. Hemoroider i øya. Møkka, mann. Au! Faen, jeg tygget av brønn. Det blør. Her står vi sammen. Her står vi sammen. Og for vår sak så vil vi blø. Mensen er Janna, når hår på balla. Jeg har fått AIDS, så snart vil jeg dø. Du har snikket AIDS et annet sted. Ja, faen, det er ikke noe kult når du kommer her og AIDS, da. Det er ingen som synes synd på oss, da. I have AIDS.com, jeg mener det, hvis det blir. Kva?